De som klarer å kombinere flere ting samtidig. Altså eksempelvis når vi har, snakker om bærekraft, men også det med dem å få en energinytte, nyttiggjort energi for eksempel. Kjempeviktige saker. Prosjektet går jo ut på å utvikle treindustri eller treforedlingsindustri. Så det å drive sammen i en hub, det vil være en stor fordel, og jeg tror det er nøkkelen for suksess framover. Og så innlandsporteføljen, det er helt unikt.